Hei sant, mitt navn er Tane, og i dag så har jeg lånt den nye Opel Mokka E fra Svenkvia. Så den har jeg fått lånt til helgen, og da har jeg testet den litt. Og da skal vi gå gjennom bilen litt, litt informasjon og litt rundt bilen, og se hvordan den ser ut inni og utenfor. Velkommen til Drive Empire. La oss snakke om utseende foran. Så du har liksom Opel-merken her, og du har skiltnummer her, og da har du sensorene her, her, her og der. Og så har du en ventilasjon som går gjennom der, men den går ut til andre siden, så den gjør den bare det til vindu for å få med aerodynamikk, og du har det på andre siden også, på begge. Og så har du litt her, for det er for batteriet, så du hører sikkert lyden litt her, men det er for varme, så det er jo batterien er jo helt inne der, så du, de varme motoren og batteriet da. Og her har du radaren til bilen. Og så, hvis du har tenkt å bytte navnet på bilen til Mokka E, så er allerede navnet tatt, så sorry, så kan du ikke gjøre noe med det, egentlig til videre. Så har vi den fine lysstripen her. Det likte jeg veldig godt. Og på andre siden samme. Og så har du sånne svarte ting her, men det er glass også her da, eller det er plastikk inni der, så det er sånn svarte-hvite, det likte jeg veldig godt. Og her har du jo, inne så har du jo batteriet og alt sånt, inne der. Og det kan jeg faktisk oppveie. For å åpne her fremme, så kan du bare følge egentlig denne tingen her. Det er sånn ting her som går sånn, strekk. Og da kan du se hvor knappen er da. Da er knappen egentlig rett med streken, og da er det bare løft den opp sånn. Så her har du egentlig motoren inn i bilen, så her kan du se alt. Så du har vindusvisker, du har bremseveske, alt sånn, og da har du egentlig det du skal ha i bilen, som normalt. Og batteriet ligger under bilen da, så det, egentlig, så det skal du kjøre noe med. Og da er egentlig bare lukka den på nytt, og så er den lukka. Så la oss snakke om bagasjerommet på Mokka 1. Så Mokka E bagasjerommet har enkelt plass. Den har egentlig veldig god plass for hver, så den er ikke høyt, den er litt ned, langt ned der. Så du har god plass. Den har 310 liter plass. Så har du en lader du får, ombordladeren, og da er det egentlig bare å åpne den, så har du en sånn lader inni baggen. Så er det inne her, og bare legger den tilbake. Så hvis du bare kommer her nærmere, så skal jeg vise deg litt her. Så får du under her, så har du litt utstyr. Når dekket ryker, eller det skjer noe ute på tur, så har du den der kroken til å henge fremme eller bak for tauen, eller flytter den. Og så har du litt utstyr til dekktype, og så trikanten, og alt sånt andre. Og så er det bare å hive den inn igjen. Sånn. Og så er det bare å lukke den faktisk. Og så lukker den bare sånn. Så du har en knapp her under for å åpne den med skilten her. Så andre ting, lyset. Jeg likte veldig lyset på grunn av, den var veldig fine. Den gikk ut og inn, og så hvis jeg har en video på mørket som jeg skal vise dere, men den ser veldig fin i mørket med lyset, så det er ingen problem. Og så har jo du sensorene også her, samme sted, her, her, og så har du der, der, og så på andre siden, og så har du kameraen under her for baken og ryggen. Så du har den fine lyd, det er kameraen der. Vinduen. La oss gå litt her. Laderen. Så ladeporten på Mokka er jo rett der. Så det åpner sånn. Og så har du laderen til å lade for hurtiglading og hjemmelading. Sånn CSS da. Så du skal ikke ha noen problem på laderen. Og så bare lukker den sånn. Bagasjerommet. Nei, men baki. La oss snakke om baki her da. Så bilen. Du sitter, og så har du egentlig god plass. Her, så har jo jeg egentlig, kan jeg egentlig ha to hånd her først da, sånn. Og da er jeg ca. 1,80, så jeg har en god takhøyde, og så egentlig beinplass også da, litt. Men jeg har ok da. Så jeg har ikke så mye, men det er ok. Da setter jeg meg litt lavt da, men skal ikke ha en... Nei, jeg setter meg, jeg har ikke noe opplevelse tilbake her. Du har denne midten her,
Den er ute her, det er jo på en drivline ned der, så den står jo der. Noen biler er flatt, noen er ikke flatt, men den her var oppe. Men ja, kanskje gjør noe med det, så du så skal sitte i midten. Så jeg kan egentlig sitte i midten også da. Så se på dem egentlig. Fikk jeg sånn da, i høyde, så da er jeg litt høyere enn de andre, synes jeg. Så sitter jeg sånn. Basically. Så da har jeg beltet på den siden. Og da er jeg bare egentlig bare å ta den på. Ja, sånn. Og så er det bare å ta den av igjen. Så du kan sitte tilbake her med tre personer. Spørsmålet er høy de da. Men ja, du har egentlig god plass da. Så jeg sitter komfortabel i midten. Men den sitter jeg fremme, og den kunne gå litt lenger frem. Men ja, ja. Så ja, jeg har ikke noe problem. Og du har jo en fin lyd av den jeg i byen også, da, sånn du har lyd her på siden, på begge sidene på dørene, fremme der, og så oppe der, på begge to ved dørene. Og du har, ja, det er bare det, og så er det bassen, så det er egentlig god lyd da, så jeg har jo koblet til andre auto, så da har jeg egentlig musikken derfra. Så jeg har ikke noe problem med lyden egentlig, jeg synes lyden var veldig fin på byen her. Du skal ta ned seten dine, for å få mer plass i byen, så har du en knapp, rett her med sine, så sånn her, denne knappen der, så drar du egentlig bare mot deg sånn, og så er det bare rett ned, og så har du egentlig, faller ned og tar den ned, så har du egentlig god plass, og så er det bare å ta den opp igjen på nytt igjen, hører klikken, så er jeg ferdig, så skal du ikke ha noen problemer, la oss snakke om inni, så hvis du ser inni der, så har du egentlig to USB-plass, så du skal ha. Du har en USB der, som du kan koble til å lade mobilen din. Enkling. Og disse her, ja, så disse vil lyse da. Så det er egentlig fint. Fremme, seten er egentlig veldig, jeg likte veldig seten, hvordan han var veldig, hvis jeg sitter på han, så er han veldig komfortabel seten selv. Og så, den, så du har jo med fire versjoner av denne bilen her. Det finnes fire versjoner du kan kjøpe av versjonen, så da, jeg har ikke den dyreste nå på meg, egentlig, så jeg har ikke alle speksene på denne bilen som den største har, men jeg har i hvert fall noen. Så har vi plass her til mobil eller andre utstyr på begge her, så ikke har noe problem. Belte, og så har jo du til baby her, som du setter til vognen, går du til barnsetten, inn der, knipsa den. Og så kan du egentlig bare lukke den, så det var egentlig veldig fint å se. Sånn. Da går vi litt til fremsiden. Så det er egentlig bare å åpne bilen. Så er det bare å gå inn. Så det jeg har en kabel her, så jeg har koblet til andre auto. Og det funker veldig fint. Du har drive-selekten her, så du kan ta drive neutral R og P, eller B, og så har jeg drive mode dine, og så har jeg e-condition her til å bestemme, rett der, og startknappen rett her faktisk. Og så har jeg, da hvis jeg tar bilen nå, så tar jeg på bremsen inn, og så starter jeg nå. Sånn ser bilen når den starter opp, så du har den skjermen, og den peker jo mot meg, så da får jeg bedre syn på skjermen, og den er veldig stor og kan se veldig mye. Så den her, jeg likte faktisk, den på Corsa 1 så var den litt mindre, men den her er litt oppdatert, og den her likte jeg på at den viser batteriet mitt. Og så kan du bestemme her, så chip 1, chip 2, hvordan du har, og så informasjonen din der. Så du har jo hvor mye du bruker charging du bruker, om du kjører eco, eller om du bruker full power, og så hvor mye den har gått, og hva rekkevidde jeg har på bilen akkurat nå. Og jeg har 50% mer på bilen nå. Og så har du jo, la oss snakke om, du har knappene på til styringen her, på den, så har du volumknappen, A-knappen, og så har du opp og ned for å bytte neste musikk, eller ikke, videre. Og så har du assistent, så jeg begynner å ha egentlig en egen assistent, så hvis jeg bare holder den. Voice recognition, så jeg vet ikke hva, egentlig jeg har ikke hørt at de har hatt det enda, men de har jo faktisk det, så det var egentlig, ja, fine. Så svarer du på den, telefoner, og så har du her, du har
være med i setet, nei, være med i steeringshjulen, og så har du cruisekontrollen den assisten for start og stoppe herfra. Og cruisekontrollen og den assisten skal jeg faktisk teste etterpå, for den er veldig, riktig veldig cruisekontrollen og den assisten på bilen her. Og det er liksom alt informasjonen rett der. Snakk litt om det her da. Du har ladeparten her, så du kan egentlig legge mobilen der. Og ser du at den er på, så er mobilen min der, sånn. Det viser at den er på, så det viser at mobilen min lader nå. Så du vet ikke at mobilen min lader. Skal kjøre nå. Du har en 12-volts uttak der, så du kan koble til kamera eller noe sånt. Så det er egentlig fint, for det er ikke mange som har 12-volts uttak lenger her fremme. Så det er fint. Du har den her, brukes du til å bruke til cruisekontrollen. Nei, ja, cruisekontrollen, eller lane assisten egentlig. Så den skal på da, for jeg bruker den mye. Og så har du for parkering, så begynner du kampanjen selv. Og så har du håndbrekk her. Litt flaske du kan ligge inn der. Og så har du egentlig liten plass her. Ikke så mye plass, men det er, du kan liksom hive litt ting der. Så det skal ikke være noen problemer. Men ja. Og så la oss snakke handskerommet. Handskerommet, ja, veldig stor faktisk. Det er ikke så mange som har sånn, men det er veldig stor. Du har plass der, og du har plass der. Så det skal ikke være noe inni carbon fiber. Jeg har egentlig den her, jeg likte den her veldig godt, for denne bilen har det, og jeg trodde ikke denne bilen skulle ha det egentlig, så når jeg fikk den så var den sånn, så det var veldig fin. Og da den jeg har her, også på døren her, så denne er jo veldig myk og soft, så den var jo veldig fin, og så var den, og så synes jeg dette passet veldig godt. Og så, det var veldig fin her, og så er det bare å åpne vinduene, ingen problem. Så, hvis jeg hiver bilen på drive nå, eksempel, så tar jeg bare parkeringen som brekket, så kan du egentlig bare, du trenger ikke, du kan bare skrive bilen. Og så går bilen på P og håndbrekket på automatisk. Så hvis jeg går ut av bilen, da, så er det egentlig bare å gå ut. Bilen låser seg selv også, så da egentlig bare lukker døren, og går fra bilen. Jeg har nøkkelen i lommen, så det er bare å gå. Så låser bilen seg automatisk. Så jeg har gått, ikke så langt forbi nå, men egentlig good, så jeg trenger ikke gå så langt for at bilen låser seg. Og så er det bare å gå tilbake igjen til bilen, uten at den gjør noe. Og så er det bare å sove til bilen seg. Og da er det bare å gå og kjøre. Grønnfargen. Denne grønnfargen var egentlig litt spesiell da, så jeg likte den veldig. Jeg har ikke sett sånn fin grønnfarge på biler før, enn etter Opel Mokkaen. Så det likte jeg veldig godt, så det var egentlig fin bil med sin fin farge. Og så ser du sånne merker E, så du vet at dette er elektrisk, og det er Mokka E, så du ser de rundt på sidene. Så det er egentlig veldig fint, så de hadde ikke noe problem, og de var veldig fine å se på, faktisk. Så det ikke var noe problem. Så, hva dekk har jeg? Jeg har 18 sommers dekk på beggene, fremme og tilbake og på sidene. Så da, rekkevidden jeg har kjørt nå, jeg har testet en liten tur i går, så fikk jeg egentlig god rekke. Jeg fikk 15 i forbruket, men det regnte veldig mye i går, og det var veldig drittvær, så da synes jeg var ok med så mye høy med sånn forbruk da, på bilen. Så det skal ikke være noe problem. Så snakker vi om seten da, her fremme med meg. Så jeg har ikke denne versjonen jeg kjører, så har jeg ikke elektrisk sete. Så jeg har alt manuell da, så jeg har den, ned, opp. Og så får jeg å ta bakover, eller fremover, egentlig. Så det er egentlig det jeg har. Og så har jeg egentlig stor plass her nede, til vannflaske og sånn. Så jeg kan ligge ting inne her, og det er fint. Og så har jeg til, hvis jeg har barn i bilen, så har jeg det til vinduet bak, sånn at jeg ikke kan åpne vinduene. Og så til å bestemme speil til venstre og høyre. Så det skal ikke være noe problem med. Og så har jeg lysbrytene her på siden. Så skal ikke være noe. Denne bilen kan faktisk parkere seg selv, så den skal vi parkere i modusen. Den skal vi teste faktisk, så den kan parkere på venstre og høyre siden. Så det er du som bestemmer egentlig. Så den skal vi ikke teste nå, og se hvordan det er. Og så litt drive. Og så rygg.
Og så mye kjøpkontroll. Ja. Så gikk kontrollen med en gang. Så da funker det. Men det er fint hvis du har to biler, men det funker med en bil også siden da. Så da fungerer jo det å la bilen parkere. Men jeg ser at han ikke stopper. Han tar ikke tilbake. Han gir beskjed når du skal ta kontroll. Da. Så da har du egentlig parkert da, basically. Så da er egentlig du stand på park og så alt sånn selv. Så da fikk vi i hvert fall teste den parkeringstingen på bilen. Så du har andre moden, du har den veien på den siden, du har på den. Og så har du loop-parkering også. Så du har den måten og loop-parkering. Så det er egentlig fin, egentlig. Og så har du exit, så du kan la bilen kjøre ut fra deg også. Så nå kjører den bare inn, eller vil du kjøre bilen. Så du kan kjøre inn og ut med bilen selv. Denne bilen har forskjellige drive mode. Den har eco, sport og normalt. Så du bytter egentlig med knappen her under her. Her bytter du. Så du, nå er jeg helt ned, så nå er jeg helt ned på eco. Så hvis du tar opp der, så er jeg på normalt. Normalt modus. Da er den normalt, liksom. Så da er den ok. Tar jeg den en til opp til, så er bilen med sport i gassen. Så nå er den litt, nå kan jeg liksom gasse mer, så da har jeg liksom power med en gang jeg trykker på. Så nå kjører jeg 50 da. Så hvis jeg bare kjører litt ned i 40, og så gasser litt opp, og gjør opp til 50. Så den er mer, ja, så du skjønner at det rykker litt frem tilbake, så jeg kjenner at den er litt mer sensitiv i gassen da. Så da har jeg mer krefter. Så det kommer mer, så hvis jeg bytter normalt, så får jeg mindre reaksjon på gassen. Så nå fikk jeg mindre, så nå kjenner jeg med en gang at jeg har mindre gass, basically. Så, ja, kanskje noe på det. Og skjermen, som jeg sa, skjermen går til meg. Du har jo andre autoer, så du får andre autoer på den lille skjermen. Du får ikke ut helt kantene. Kanten der, så viser det viftene, hva du har, AC og alt sånt. Og så er det innstillingen på settingen du har i bilen. Men nå er jeg koblet til. Så da har jeg vist meg profilen jeg bruker nå. Så jeg bruker profil 1. Du har tre profiler du har selv. Og du vet jo hvilken du vil lage. Så audio setting og alt det andre ting. Så du kan bestemme bassen. Hvordan lyden skal være inne her. Ja. Så det skal egentlig ikke være noe. Så da... Og så er det knappen her. Du har audio, lyd, navigasjon. Jeg trykker navigasjon. Så står det hvor jeg er her. Og den er opp og går, og så ring. Så kan du ringe mobiltelefonnummer til de personene du ringer, eller kontakten dine. Og så har du den, for å trykke på den. Da har du jo øyeprogrammet, så du trykker på den for å starte en eller annen. Og så har du om bilen. Her har du litt informasjon om traction control og alt sånt, så du kan bare ta av her. Ikke noen knapp, fysisk knapp, så du tar fra skjermen egentlig, så du kan ta av. Og så er det bare etterpå. Så det her bestemmer du faktisk på innsynet. Så det er ikke mye innsyn du kan gjøre i bilen, men det er du kan ta av og off og bøtte litt på ting. Så det er ikke så vanskelig å bli vant til bilen heller med innsynene. Så det er ikke mye du må gå gjennom på bilen da, egentlig. Da er jeg en liten tur på motorveien og skal teste cruise-kontrollen. Så her har du en knapp. Da er jo Opel har den knappen der nede, så du trykker på den. Hvis den lyser den, så kommer det en bilde av den kratt her på skjermen. Her. Så den viser at jeg kan bruke den. Så da trykker jeg faktisk på rattet. Den er en gang på den der. På den. Så den er klar, og da viser den normalt sånn hvor langt den skal være bak den med radaren. Og så er det egentlig bare å trykke på set. Og så velger jeg. Og så kjører bilen av seg selv faktisk. Da har han jo de kameraene oppe og radaren nede. Så kameraen ser på linjene, de hvite linjene. Da holder den seg fint da, så du ser at jeg kjører fint. Og så spør han meg at jeg må ta på hånden min, bare for han vet at det er her. Så viser jeg han. Så går han jo av på nye for hardt, så da tar han CP-en av igjen. Og da er han av sånn. Så egentlig har jeg normalt vist hånden min på, spør sko. Men ja, så han finker egentlig fint. Holder jeg veldig i midten da, så det er ikke mange som blir som gjør det heller. De holder ikke i midten, de går frem og tilbake til de der linjene, men denne holder jeg faktisk midt i midten i bilen, så det var egentlig veldig fint. Så jeg var veldig fint se at denne holdt det veldig bra i midten. Så, ja, hva synes du om bilen?
Utsynet likte jeg veldig godt. Inni var veldig fine faktisk for å være en billig bil. Så bilen har egentlig prisklasse på ca. 285 000 ca. der til oppover. Så den går litt oppover. Så du får egentlig en god bil for en billig pris. Og som den er, den har god rekkevidde også. Den har batteri på 50 kW. Og den går ca. De har sagt 337 ca. der opp og ned. Så den går egentlig langt nok. Den går egentlig nok, så du kommer egentlig langt på. Du kan si at du har 300 km, så du kommer langt på 300 km. Så hvis du kjører, du kommer egentlig langt på det. Så det skal ikke være noe problem med det. Så jeg bare lukker den igjen. Så får du ha en fin dag. Da tar han fra Dry Empire.